Helt sikkert så tapte de nok ganske store summer økonomisk på at de at ikke gikk i mål som gullmedaljevinner den gangen i stedet som for sølvmedaljevinner. Men jeg føler at han definitivt fratok med den råe gledesfølelsen de ville ha fått ved å ha tatt et OL-gull der og da. Altså, OL i Salt Lake City var jo veldig spesielt, fordi at for min del så var det prestasjonsmessig var det en kjempeopptur. Jeg har vært forkjøla og helt ute av form i hele januar og halve februar. Og så overrasket jeg veldig stort med å åpne med sølv på 15 kilometer, og så overrikket meg selv i fristil og klarte å gå inn til delt sølv da, i lag med Thomas på jaktstarten bak Johan Myhlegg. Så på en måte, jeg var egentlig superfornøyd, selv om ikke jeg vann den jaktstarten. Men så kom den Myhlegg-saken, og han ble da tatt for doping. Når jeg fikk medaljen nesten 2 år i ettertid, så var det var på en måte et skuldertrekk. Det viktigste følelsen du har er jo når du krysser målstreken. Det var altså doping var vel hele tiden en sånn snakkis, og det var vel hele tiden litt sånn små mistanker. Du rykta om utøvere som har veldig høye blodverdier og sånne typer ting, ja, men altså det ble jo liksom fleipa og litt sånn galgenhumor rundt det, spesielt når Johan Myhlegg begynte å gikk så fort som han gjorde i Salt Lake City. Både finnene og Johan Myhlegg prøvde jo på en måte å vri mistanken over til både norske laget og egentlig hele langrennssirkuset. Og jeg har vært konfrontert i ettertid med en del sånne meningsmålinger der nesten halvparten av norske befolkninger tror det at norske idrettshelter var dopa på 90-tallet eller kanskje senere. Og det er veldig sårende, det må jeg si, for det I som har vært i idretten selv vet jo at det slett ikke er tilfelle. Mine tanker er vel at dopingen i hele tiden har vært der, og ofte så det er på en måte et lite kappløp. Ja, veldig ofte så har de som vil juks et lite forsprang på dopingjegerne, men av og til så går de i noen feller og blir tatt. Så jeg tror nok hele tiden det er en del som har klart å unnslippe, og noen blir tatt mange år ettertid, mens noen går gjennom en karriere og har juksa bevisst, men de bærer uten å bli avslørt. Det er vanskeligere å juks nå enn det kanskje var for en 10-20 år siden, det tror jeg. Og kanskje enda lenger tilbake også. Så i så måte er jeg optimistisk på idretten sitt vegne, og selv om en dopingsak fører veldig mye negativt med seg, så er det jo utrolig flott at de som juks blir tatt til syvende og sist. Og jeg synes jo gjerne at straffene kunne ha vært enda strengere enn de er. Men de gangene det er ikke noe tvil om at det er renspiket juks og sånt, så synes jeg det burde ha vært at du bør utestenges på livstid og gjerne fratas både medaljer og premiepeng du har opptjent, ja. Det tror jeg har virket enda mer avskrekkende da. Man må ikke nødvendigvis vinne for enhver pris. Man skal ikke være villig til å gjøre hva som helst for å vinne. Så jeg tror det er viktig å ha det med seg i jakten på suksess, at man tar seg tida til å ta noen verdivalg underveis. Den som blir best til slutt, det er bestandig den som hider en indre drivkraft og fokuserer på egen framgang og ikke nødvendigvis ytre resultat.